Velkommen til en ny video, dere. Jeg spiller et landspill som heter I Don't Even Know. Jeg prøver den figuren. Jeg har lyst til å være den. Jeg lastet ned Multiverse, tror jeg det heter. Jeg fikk hvertfall spørsmål om jeg ikke kunne spille mens jeg lagde en ASMR-video, og da tenkte jeg, let's go. Så da skal jeg gjøre det. Jeg har spilt en match, men jeg klarte ikke å snakke når jeg spilte matchen, så det ble bare surrete. Så da tenkte jeg skulle bare restarte hele jækla videoen og ikke snakke litt mer nå, ikke bli helt sånn surrute og ikke tenke for mye. For egentlig så er det spillet her litt sånn som Super Smash, så du klikker på alle knappene du kan klikke på. Men uansett, det her er fjerde ASMR-videoen i rekka. Ta gjerne like-en, abonner gjerne hvis du er ny og følger for det. Håper gain er bra nok på mikrofonen også, håper ikke det er for mye bakgrunnsstøy. Så det spillet jeg går basically ut på å drepe motstanderen din. Jeg fikk en trophy da. Jeg spiller på PlayStation, så håper det går greit. At det er greit med lyder og sånt da. Jeg har jo informert dere litt sånn hver dag nå. Eller egentlig ikke hver dag. Jeg informerer dere hver dag med hvor mange abonnenter vi øker med, forresten. Så hvis dere lurer, så kan dere sjekke. Oi, nå begynner vi å snakke. Så kan dere sjekke. Herregud, det var jo raskt. Så kan dere sjekke under informasjonsfeltet, så vil det faktisk stå under informasjonsfeltet hva jeg har fått av abonnenter når jeg har lagt ut videoen og sånt, så kan dere følge litt med. Vi hadde i hvert fall gått opp, oi shit, to abonnenter samme dag som jeg lovet min første ASMR-video. Shit, hva var det for noe? I august. Altså første ASMR-videoen i august. Åja, det er sånn ekstra, altså jeg skjønner jo ikke dritt av det her. Healing. Der. Ok, så det er et trikk som gjør også da. Ok. Hva er det? Han tok maten min. Altså, hvis dere lurer på hvor mange abonnenter vi har gått opp, så er det bare å sjekke under informasjonsfeltet. Jeg har veldig lite erfaring med hva slags figur jeg er nå. Har noen peiling på? Figure er jeg den grønne. Hva kom det opp? Herregud, det kom opp, det er amazing. Jeg er den grønne duden. I stedet så var jeg Superman, så tenkte jeg skulle prøve nye nå. Min har jo så sykt mye sånn liv. Hvor er jeg? Der er jeg. Gud, nå døver jeg. Herregud, du skulle bare mangle at jeg døde deg for å si det slik. Han er jo et crazy han duden der. Og jeg dro han til meg. Hallo? Jeg dro faktisk han duden til meg. Jeg skulle hatt en points for det. Få han meg. Jeg klarer å dytte ned. Ja, da vi klarte å få han ned. Vant vi igjen. Fy søren, vi vant igjen. Jeg skjønner ikke hvorfor han duden hopper inn. Det er akkurat som det er trofé eller noe sånt. Skåpe nok inn i veggen. Vi vant fuckings igjen, dere. Åh, jeg visste ikke hva jeg dreier med. Åh, herregud, han duden har jo fått tre sånne knockouts. Hva kan jeg stemme på folk? Jeg toaster. Kan jeg toaster alle? Ja, let's go. Så, det her er jo som sagt en foreslått ASMR-video. Så hvis det er noen andre som har noen foreslått ASMR-videoer, så let's go og foreslå under kommentarfeltet. Jeg vet ikke helt om personen ønsket at jeg skulle spille det her da. Akkurat det spillet her, for det her var jo ganske sånn, du blir sånn distrahert, og så ser du litt mye på hva som skjer på skjermen, så blir det sånn, hva det faktisk skjer her nå. Men det ble veldig aggressiv tasting, så jeg må liksom høre litt oppover igjen hvordan den tastingen ble. Start mission, er det noe jeg kan ta for dette? Åja, jeg kan ta det, ja. Jeg unlocker det. Se her, ja. Claim. Ok, jeg har en shaggy, eller jeg har den ikke. Men du kan låse den opp. Eller har jeg den? Jeg ble litt usikker enda. Nå henger hele greia, jeg får ikke gjort noe. Ok, der ja. Nå har jeg i hvert fall. Og så vet jeg at jeg fikk et sånn... Hva er det her for noe? Jeg kan bytte litt forskjellige bakgrunner og sånt. Ja, ok. Og så vet jeg at jeg fikk noe sånn ekstra greier.
siden jeg ble level 2. Det andre er bot-greier. Og jeg skal spille med Velma. Det er også for å skubbe du. Så her kan jeg equippe den her. Triple jump. Gjør vi noe gærent? Nei, her gjør vi noe gærent. Her gjør vi noe bra. Ok. Ikke at det
sist så spillet jeg var så veldig gøy. Det var det ikke. Men vi har vunnet 3 runder. Jeg vant første runde. Jeg vant andre runde. Tredje runde. Jeg tror vi har faktisk spillet.